Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Velkommen til en helt ny video. I dag så har jeg endelig fått litt bedre lys. Jeg beklager på skyggen bak her, men det er fordi jeg bare har fått opp ett lys. Forhåpentligvis har jeg på andre senere, sånn at det blir sånn litt bedre. Men uansett, håper jeg liker sånn som det er nå. Det er i hvert fall litt bedre enn det var før. Men i dag så skal vi ha en litt mer informativ video om meg. Fordi at jeg tenkte at dere kjenner ikke meg så godt nå etter disse ukene på min kanal. Og jeg har også fått veldig mange andre nye subscribers den siste tiden, så jeg tenker at vi tar og kjører 50 spørsmål om meg. Så jeg gidder ikke å kjede dere noe mer. Vi hopper rett på spørsmål 1. Ok, så da setter vi i gang. Jeg har ikke tid til å sette opp alle spørsmålene og sånne ting og ta ene. Jeg bare ramser opp 50 ting om meg, og så får dere egentlig bare følge med. Som dere vet, så heter jeg Henning. Etternavnet mitt er Myte. Jeg har ingen mellomnavn. Jeg er avhengig av godteri. Jeg drikker enten bare Red Bull, Mountain Dew eller Villa. Jeg er 15 år gammel. Jeg har bursdag 4. november, så jeg er født i da årstallet 2000. Fra da jeg var 10 år så begynte jeg å game på Xbox 360, og jeg på en måte begynte ordentlig min PC-gaming-karriere når jeg var sånn 12 år. Jeg elsker å være ute med venner og bekjente nye folk. Noe av det gøyeste jeg synes er å dra på events og møte både fans og andre utøvere. Jeg har to stasjonære datamaskiner, en for min konfirmasjon og en jeg fikk til jul for en stund siden. Jeg hater alt som har med appelsin å gjøre. Jeg klarer det ikke, og det er bare kvalmende. Eneste grønnsakene jeg liker er brokkoli. Jeg liker ikke poteter. Favorittmatretten min er pizza. Jeg er også skikkelig glad i hamburger. Når jeg bestiller hamburger, så bestiller jeg alltid plain. Min største drøm er å dra til USA, helst New York. Min største idol er Casey Neistat. Jeg ser omtrent på YouTube 3 timer daglig, pluss minus. Jeg har drevet med YouTube i 3,5 år, fordelt på 5 forskjellige kanaler. Jeg har 2 GoPros, 2 kameraer, 2 Xbox 360, 2 PC'er og 1 Xbox One. Jeg har et eget kjøleskap i rommet. Jeg samler på Red Bull Mountain Dew-bokser og Mountain Dew-flasker, som du kanskje har sett på de andre videoene mine. Jeg hater å få for lite søvn, for da er jeg trøtt utover hele dagen. Men får jeg for mye søvn, så er jeg også trøtt utover hele dagen, så jeg må alltid prøve å finne sånn midtpunkt. Kvalitet er noe som er det viktigste for meg på YouTube, og hvis jeg føler at en video har dårlig lyd eller noe som er dårlig, så sletter jeg enten videoen, eller ikke laster den opp, eller kanskje laster den opp hvis jeg er sånn helt ok. Jeg er single og slo opp med kjæresten min for 6 uker siden. Ja, uansett godteri på rommet, uansett hva. Ikke bra. Det beste jeg vet er når fans kommer opp til meg og spør meg autografen min om å ta et bilde. Det har skjedd noen ganger, og ja, det er så gøy. Jeg har en drone som jeg fikk av broren min til jul, som jeg ødela etter et par måneder. En av de tingene jeg ønsker meg mest akkurat nå er en DJI Phantom 4. Eller er det 3? Jeg husker ikke. Det var 4, ja. Jeg har også sykt lyst på Boosted Board. Det er en av de tingene jeg kanskje ønsker meg mer enn drone. Boosted Board er så sykt kult. Jeg går på Lillestrøm videregående skole, som dere kanskje så i den Snapchat-videoen. Jeg går 1. klasse på videregående, og jeg går medielinja. Røyk er det verste jeg vet. Røyk, sigaretter og sånne ting. Gjør du det, så ikke gjør det nærheten av meg. Jeg kunne aldri tenkt meg å ha en kjæreste som røyka. Jeg har en isbitmaskin på rommet mitt som jeg har brukt én gang, som jeg fikk til bursdag når jeg ble 14 år. Isbitmaskin brukt én gang. Jeg drikker i gjennomsnitt 6 liter Mountain Dew i uka. Jeg bruker altfor mye penger på ting jeg kanskje egentlig ikke trenger. Hvis jeg kjøper en ny ting, så samler jeg alltid på boksen og setter den i hylla mi. Jeg suger til å holde ting ryddig, og hvis jeg roter til noe, så tar det meg en uke før jeg rydder opp igjen. En av de stasjonære PC-ene mine har nå vært ødelagt i 3 måneder, og jeg er fortsatt for lat til å prøve å fikse den. De studiolysene jeg bruker i denne videoen her, eller studiolyset, lå på postkontoret i 2 uker uten at jeg fikk vite om det, før jeg ringte eBay og spurte selv. Eller, han som solgte meg den på eBay. Storytime-videoen min, der jeg kødder ringte brannvesenet, eller fortalte om det, har nå over 2000 visninger. Det er helt sykt, og snart 70 likes. 69 da. Gade, helt sykt. Jeg må snart lage en part 2. Monopol er favorittbrettspillet mitt. Før så spilte jeg omtrent sånn 40 timer i gjennomsnitt hver uke. Nå ligger jeg på omtrent 4-5 timer, så det har gått sinnssykt mye ned. Og helt til slutt, jeg er sinnssykt kresen, og det er få matretter jeg faktisk liker. Til nummer 50, så glemte jeg å la ut spørsmål til nummer 50. Så jeg ser folkens, tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Jeg vet ikke om den ble litt sånn kort, eller kanskje litt lang, eller jeg vet ikke. Dere finner ut, dere ser det. Men jeg håper du likte meg i hvert fall, og kanskje du ble litt bedre kjent med meg. Så, jeg har lyst til å bli bedre kjent med deg, som du har veldig lyst til. Ta og skriv 3 ting som jeg burde vite om deg, nede i kommentarfeltet. Jeg satt utrolig stor pris på det. Jeg leser alt, og jeg svarer på alt. Så seriøst, jeg svarer på alle kommentarer som kommer inn. Og jeg elsker å få feedback på videoene mine. Det er dritgøy. Og, hvis du ikke hadde gjort det allerede gjennom denne videoen her, husk å legge deg en like.
Legg en like på videoen. Jeg setter utrolig stor pris på det, og det viser meg på en måte at folk liker det jeg lager og har lyst til å se mer av det. Om du velger å dislike, så går det helt fint. Det var kult om du legger en liten kommentar som forteller hvorfor du disliket, så jeg kan gjøre det enda bedre til neste video. Og hvis du bare har lyst til å si hei, eller svare på noen av de andre tingene jeg har sagt, så er det bare å kommentere nedenfor. Jeg svarer på det. Så det er det, folkens. Tusen hjertelig for at du så på denne videoen her. Igjen, ha det godt.